Hei, kjære alle lærere og bibliotekarer og leseambassadører og foreldre og tanter og onkler og besteforeldre i Namsos og alle andre steder i landet. Tusen hjertelig takk for at dere skaffer bøker til barn, sånn at de kan få leseglede. Jeg heter Simon Stranger og har skrevet Kokotopia, og her er den tredje boka Kokotopia i steinalderen, som kommer nå i juni, og som er en av mange, mange bøker som dere kan se om barna får lyst til å lese. God sommer og god sommerles!